Første treningskamp i morgen, torsdag, Michael Smithurst. Hvordan er laget, er det laget klart? Ja, laget er klart. Nå tester vi Ørjan siste gang i dag for å se om han blir klar for spill. Lars Løkken blir nok ikke klar for spill. En liten smell. Men ellers så ser vi bort ifra Lystad Jakobsen og Øksnes også. Men bortsett fra det så skal vi stille sterkt. Ja, nå har laget hatt snø litt over en uke, eller litt over to uker på is. Hvordan har det sett ut så langt? Jeg synes det ser veldig bra ut sånn sett. Det er en stor optimisme i spillergruppa. Det ser ut som den har bestemt seg, og det er egentlig det viktigste i lagidrett, er jo at spillergruppa har bestemt seg for noe. Og med inntog av Mats Hansen og Hesperåten også, så har vi fått litt flere strenger å spille på, og de drar med seg folk, og du ser i hvert fall på løpeskia at det er ganske stor konkurranse. Ja, for jeg skulle til å si jo at løpeskia nå ser jo bedre ut enn nordlig fjor. Det må være enklere for deg, og kanskje også et luksusproblem fremover å ta ut et lag? Ja, det blir jo et luksusproblem sånn sett, og så blir det en annen kynisme bak det. Sett at vi klarer å holde oss unna skader. Det må man egentlig ta med i kalkylen. Det er ikke noe vits å tenke for langt frem som trener sånn sett. Man må leve litt i nuet, men det ser veldig bra ut på løpersiden, så håper vi at vi kan også forsterke backsiden, sånn at konkurransen øker der også, for det er konkurranse som skal gi fremgang. Mange lurer jo litt på Christian Larivet. Sleit jo med skader halve sesongen i fjor, ble operert. Hvordan ser han ut nå? Ja, han ser veldig pigg ut. Han gleder seg, han sprudler, og jeg tror han er vel kanskje en av de som gleder seg mest til i morgen, selv om det bare er en treningskamp. Ja, ny keeper inn også. Litt kort, hva vil du fortelle om han? Det er ganske lik Tommy egentlig, både i spillestilen og kanskje litt i måten han kommer inn i klubben på. Tommy også kommer jo som en uprøvd målvakt, kanskje vært andre målvakt rundt omkring der han har vært. Det samme gjelder Jesper. Men bra potensiale, bra type som passer godt inn i laget vårt. Treningskamp i morgen mot Vålerenga. Her kjører vi på med en gang med en tøff motstander. Hvordan ser du på den kampen? Nei, det er vel visse ting som vi har lyst til å se laget ta fram. Litt ting vi har jobbet med nå, holde pucken litt i laget. Kanskje ta det litt roligere med den der ADHD-hockeyen vår. Men jeg tror det er viktig for oss at vi allerede nå begynner å ta tilbake Olandfilen litt og viser oss på en bra måte på hjemmeis. Høres bra, lykke til. Takk for det. Ja, det var det. Ja, Mats Hansen, velkommen tilbake igjen til Storhamar. Takk for det. Ja. Ny første treningskamp i morgen. Hatt en par uker på isen. Hvordan synes du kjennes ut og ser ut? Jeg er imponert over mange spillere. Jeg synes det er høyt nivå på det. Selv går det litt tungt å komme i gang, men det pleier å gjøre. Det pleier å hjelpe med et par kamper, så det skal bli godt å komme i gang med kamp. Ja, Vålerenga i morgen, hvordan ser du på det oppgjøret? Lenge siden har du spilt norsk klubbkamper, kanskje? Ja, nei, jeg er litt sånn, vet ikke helt hva jeg skal forvente meg, men det blir helt sikkert en tøff kamp, og det pleier å være av de morsomste kampene mot Vålerenga. Ja, for Vålerenga er jo også din tidligere klubb, selv om du nå er tilbake igjen i Storhamar, har byttet litt på der en periode. Er det noe spesielt møte for deg siden det er første kampen i Gult og Blått? Ja, det er litt spesielt at det er første kamp for sesongen og være tilbake og sånn, men at det er Vålerenga er ikke så spesielt. Det er vi ganske vant med å møte. Ja, hva slags målsetninger har du for årets sesong? Jeg har målsetninger om at Storhamar skal være i toppen. Ja. Det er vel eneste personlige målsetninger. Jeg har vel ikke satt opp. Jeg vil være med å hjelpe laget og liksom drive laget og drive gruppa. Så er det vanskelig å si hva man kan gjøre fremover eller bakover på banen, men hovedmålet mitt er å drive laget mot toppen av tabellen, og om det betyr å score mål eller gå i bresjen og jobbe hardt, så spiller ikke det så stor rolle for meg. Litt personlig målsetning er vel noe som lukter frem i februar, vil jeg anta? Ja, OL er jo et mål, det er ikke så mye jeg tenker på det heller. Jeg har vært med landslaget lenge, og vi får se hvordan Roy former troppen sin der, men jeg har vært med lenge og håper jeg skal være med der, og gjør man sakene sine bra her, så tror jeg det kan også. Høres bra, lykke til. Vi gleder oss til første treningskamp i morgen. Ja. Takk.